Ja, vi fortsatt på oppstilt regning, og nå skal du få se noen oppgaver som jeg skriver opp her, som du skal løse. Her er oppgave 1. 392 pluss 128 pluss 256 er lik. Setter opp oppgave 2 her. Og det er da 27 pluss 1253, 156 er lik. Så kommer det da to oppgaver med komma. Her er oppgave 3. 27,1. Sånn. Pluss 152,37 pluss 2,398. Hva blir det? Og til slutt oppgave 4. Begivenhetens gang, den er faktisk vanskeligere enn den siste jeg skal sette opp her. 25,32 pluss 18,29 pluss 12,86 er lik. Det er da de oppgavene du skal prøve deg på, og så skal jeg da vise etterpå hvordan de kan løses.